Vær hilset i Nordlands bebyggende menn, fra verten i huset de trælles venn. Vær hilset i kottekledd bønder. Jeg samtidig så vel ut til fjære som fjell, så vel den bruker som fisker på hjel, som salter ble torsken i tønder. Vær hilset i geistlighets edelige rus, prelater og orden i helligdomshus, vær i sin bestilling hingive. Til like den velbetrådt øvrighets mann, som bærer beretten og sverdet i land, fra vold og uorden på en TV. Hill være det elskelige kvinnelige kjønn, matroser og ektegift hustruer skjønn, madammer og ugifte piker. Då kinderlig tyktige mytter i vær, især, en hilsen jeg samtidig tilbyder en vær, og i redebom tjenest tilbyder. I ville, når solen på velbygging lå, fremskrider til middags oppstigende grad, jeg vide som brekker den ære. Til måltid av komme som gjester i rad, mitt bord er befrydet som tikken med val, som huset formår at frembære. Utlandiske retter ei lave skal her, en gyllensk oessen skal stande for nær. Min pung ei slikt, maktar at købe. Ei heller udover sedvanlige skik, på bygde skal vågen umådelig bli, med bakke i formåden og støve. I kongelig kjøkken jeg aldri har vært, var aldri av fremmede mester opplært, en suppe på fransk til at koge. I bedre spærede venner om den kunst, i min ei beboder, i min og min. Beredet deg vorder, at vi i bankvær, på fryselig måte, med dobbelte sel, jeg har deg på poner at vente. Jeg steker for savne, jeg tuttel en ung, for let er blitt aske, for arme med pung, kalkoner, kalkuner at hente. Hva venter vi krydder og nelliker sunt, slik hiver alene den indiske grunn, her fanges ei druer av tære. En rett tilberedet av utblødet seg, behagere venner, da sier jeg nei. Den skal klers tjeneste være. Spør klakken på brekken og sette skal frem, og byggbagde fladbrød, en leiv eller fem, vær med kline som eget han lyster. Det være skal gjerne min gjesterhus bar, ei ringaste følelse skal bli bevart, ei blande for det om det tørster. En skinke jeg eier om noen har lyst, har helt ut i røyna på 9. høst, ei temmelig vel ut i spegel. En tødde bondegodt står i mitt bur, ble fanget i fjor, hos mager, treffer de sur, er derfor et par har hatt steget. Når gresskar, agurker, oliver, kapres, trakteres i skal med en kål ut av gres, for dermed så være forløyet. I grøt gjort av neper, det er min salat, de hadde jeg lovet en grøt av sukat, da hadde jeg skammelig løyet. Då beder jeg at jeg må forverkets ting om allting er så, som sig vil sømmet fremkommer. Vi merker ved lærede venner og kjær, for uten omtale hva meningen er, og hva som forstås her under. I pennen av føre jeg haver i akt, om Nordland hvorledes det finnet, utstrakt med liggende lotter og lunder.